lager vi iransk. Det som kult at maten driver på å lage seg selv. Og den driver på å lage seg selv her inne på kjøkkenet. Her har vi da en tomatsaus med safran, som så jævlig godt. Og dette her, det skal bare stå på lav varme og reduseres i sånn cirka, jeg vet ikke, så lang tid som det tar å lage maten egentlig. Inne her så har vi halve tomater og halve paprika med parmesan, salt og pepper. Og her har vi blanding av kjøttdeig og kyllingkjøttdeig med raspa løk. Raspa løk typ i en sil. Og så bare rister du av den fruktsaft, holdt jeg på å si, løksaft. Oppi her så har vi ris med salt og olje og safran. Og det skal egentlig bare stå og koke så lenge det har lyst. Og her så har vi sånn deilig bøtte med yoghurt og salt og en agurk. Og det kommer til å bli så sinnssykt godt! Jævlig bra!